Hei, hvordan skal du spare når rentene så lave? Det mye snakk om negativ rente om dagen, og porteføljestrateg Stein Svalstad, hva egentlig negativ rente? Negativ rente innebærer at den som låner ut penger faktisk betaler for å få lov å låne ut penger. Og klart, dette her en situasjon som veldig spesiell, og til og med i økonomiske lærebøker så sier det at dette egentlig ikke mulig. Årsaken til det jo nettopp at obligasjonskjøper heller da vil preferere å holde kontanter heller enn å kjøpe disse obligasjonene. Og selv om vi nå sitter at vi har hatt negativ rente i enkelte markeder med ganske lang tid, så har dette fått økt oppmerksomhet nettopp på grunn av mengden obligasjoner som nå løper til negativ rente. Hva det som har skjedd i markedet som har ført til dette? Siden finanskrisen så har sentralbanker forsøkt å komme med ulike tiltak for å stimulere økonomiene. Og blant dem naturlig nok det å sette ned renter. Men i det siste så har vi sett at den økonomiske veksten som man gjerne forventer skulle komme som en konsekvens av dette her, og en høyere inflasjon, ikke har kommet, og således har sentralbanker vært nødt til å bruke mer ukonvensjonelle tiltak, som det da setter renter sør for null. Og dette her jo da smittet over på obligasjoner i markedet. Og i en sånn ekstraordinær situasjon som du beskriver, hvordan mener du at investorer bør forholde seg? Jeg tror det viktig å erkjenne at det en ekstraordinær situasjon og trå litt varsomt i dette her, og samtidig ikke da kaste på båten alt av gammel lærdom. Jeg tror at selv om investorer ser at en taber kjøpekraft på enkelte obligasjoner og bankplasseringer, så betyr det ikke dermed at en ikke skal holde dem. For på samme måte som tidligere, der en gjerne har vurdert obligasjoner og aksjer sammen i en portefølje, så er det minst like viktig. Og formulasjoner spiller en rolle i det at en kan redusere total risiko i porteføljen, men også i det å kunne hente ut rebalanseringsgevinster. Så hvis jeg forstår deg riktig, så anbefaler du ikke å sette alle sparepengene i aksjer? Nei, ikke nødvendigvis. Dette avhenger jo som før av investors risikovillighet og investeringshorisont. For ved blindt da, som en konsekvens av de lave og en dels negative rentene, å sette alle penger i aksjer, så kan en fort risikere at en tar mye mer risiko i porteføljen enn det som en komfortabel med. Og det som ulempen med det, at en fort kan havne i en situasjon med fallende markeder, at en selger seg ut som en konsekvens av det ubehaget som en da føler. Samtidig så er det viktig å få med at selv om mange renter negative og lave, så er det også andre renter som ikke fullt så lave og som gir investoren god avkastning. Men da må man være villig til å ta en del kreditrisiko. En god balanse i porteføljen minst like viktig nå som det alltid har vært. Og hvis du altså trenger hjelp til å oppnå god balanse og en portefølje som passer ditt behov, så ta kontakt med oss, så hjelper vi deg gjerne. Takk for at du så på.